ny video. Den videoen her er i samarbeid med protein.no eller .se.dk.fi. Jeg tenker å benytte denne her anledningen hvor alle sammen bare chiller hjemme til å ha en liten hjemmetreningsvideo. Først og fremst fordi jeg trener en... Nei, jeg kan ikke si at jeg trener en del hjemme. Det hender innimellom at jeg trener hjemme fordi jeg bare ikke orker å dra på treningssenteret. Og nå har jeg fått enda mer motivasjon, nå som jeg har fått ganske mye digg fra protein.no. I tillegg til at jeg er støkk hjemme, så da... Hvorfor ikke da kan man jo trene hjemme? Jeg har litt lyst til å vise dere de tingene som jeg har fått, og hva de inneholder, og hvordan man lager det, og sånne ting. Og jeg kan starte med... disse proteinbarene her. Det var faktisk en dag jeg var støkk utenfor døra, for jeg hadde glemt nøkkel, og da hadde jeg akkurat vært å hente den pakka her i posten. Så, og jeg var så sulten, og det var en stund til Simon kom hjem, så da tok jeg meg en sånn her. Flaks. Og de er faktisk veldig gode. Den her har smakt peanøtt og sjokolade. Veldig god. De erstatter jo på en måte et helt måltid, så det er for det første veldig viktig å drikke mye når man spiser sånne her, og man blir mett. Liksom. Så her har jeg da fått en hel full boks med disse. Jeg kan ta oss og åpne, som du ser. Selve sjokoladen ser sånn her ut. Og... den er så god. Men, som jeg sa, de er veldig sånn mektige og tunge og fordøye, så det er veldig viktig å drikke mye. De er forresten... inneholder masse protein, masse fibre, og har veldig lite sukker i seg, så... Så kan jeg gå over til disse her. Økologisk gurkemeie pluss ingefær. Med sotpepper. Ingefær er veldig godt for immunforsvaret, og i disse tider her så er jo det ingenting som er bedre enn å styrke immunforsvaret ditt. Så dette er godt. Jeg tar disse på morgenen. Jeg har ikke tatt så veldig mange enda, men... jeg har begynt med å ta den på morgenen. En kapsel ser sånn her ut. Og det lukter ingefær. Ok, og så kan jeg gå på de litt større tingene her. Her har vi noe som heter treningsprepp. Som har smak blå ananas og er ment å ta innan trening. Altså før trening. Denne her står at inneholder 30 porsjoner. Så det er ganske mye. Blå ananas. Jeg er veldig spent. Jeg har ikke åpnet den enda. Altså fy fader, hvor godt det lukter. Altså det her er sånn man tar før trening. Treningsprepp. Jeg har egentlig ikke helt skjønt forskjell på treningsprepp og boost. Fordi jeg er vant til å ta boost før trening, som er på en måte sånn gir energi og du får liksom... wow, trening, yay, ikke sant? Men treningsprepp, jeg er faktisk litt usikker på forskjellen her. Her står det, hemmeligheten bakom et bra treningspass er at være tagget. Treningsprepp inneholder sikre og beprøvde ingredienser, særskilt samtagen, for at du skal få så mye som mulig for trening. Enkelte treninger er enda 10% mindre. Ok, den her er litt mer sånn, det finnes ikke en unnskyldning for å dra på trening, eller for å ikke dra på trening når du tar den her, fordi du får energi, du får boost, du blir giret på å dra på trening av å ta den her. Boosten, derimot, er på en måte det samme, bare at den forbereder kroppen din på trening. All info om disse produktene her står på protein.no. Jeg har den boosten har jeg i Peach Iced Tea, som også da smaker fersken iste. Den har jeg prøvd, den er veldig god. Og så har jeg denne her med sugar candy. Den har jeg ikke prøvd, men jeg har lukta på den, og fy fader, så godt det lukter. Det lukter seriøst sukkerspinn. 2-3 dl vatten. Drikk 15-30 minutter innen treningspass. Ok, det er meningen at du skal ta den her 15-30 minutter før du trener. Sånn at kroppen din skal liksom på en måte jobbe seg opp til en god motivation. Jeg har også forresten tatt med meg to sånne protein... sånne shakere. Med... en sånn her nedi, og hvis det er noen som ikke vet hva dette her er, så ligger denne der for å på en måte blande innholdet bedre. Når det er klumper og sånn, så den hjelper med å blande alt. Ja.
Ok, men jeg trenger jo ikke så veldig mye nå, for jeg tenker egentlig bare å teste. Jeg tar en litt mindre enn en skur. Så tar jeg den nedi her. For jeg driver med noen forskning. Og så har jeg hentet vann. Og jeg får den... Det kommer sånn pulver opp i luftet her. Jeg smaker det. Det smaker godt. Hvis jeg tar... Sånn, ish. I forhold til det jeg tok av pulver, så tror jeg det er greit. Veldig fin rosa farge. Altså, den er litt gul, denne koppen her, fordi jeg har noe annet oppi der som jeg skal vise etterpå. Jeg synes det er så mye sånne treningsting som smaker dritt. Som du bare må kaste ned på fordi det er så vondt. Men fy faen, det var godt, altså. Jeg kan drikke opp den senere, men nå skal jeg teste noe annet. Nå tenkte jeg vise dere noe som hittil er min favoritt, fordi jeg ikke har smakt på siste ting, og jeg har en liten anelse om at det kommer til å bli min favoritt. Men denne her har jeg allerede prøvd flere dager, eller flere ganger. Dette her er smakstilsetning til vann, som inneholder masse vitamin C. Vitamin C er veldig godt for immunforsvaret ditt. Noe som er bra disse dager, det også, som jeg sa i sted. Det er 12 sånne poser i pakka. Jeg har valgt smaken fersken, så det har en litt sånn iste-aktig smak. Jeg har anbefalt å bruke 1,5 liter vann eller mer på en sånn her. Så det anbefales å bruke flasker, og ikke en sånn her liten kopp, for den inneholder bare 400 milliliter, heter det det? Desiliter, centiliter, desiliter. Så når jeg blander opp i disse her koppene her, så tar jeg ikke hele posen, fordi det blir rett og slett for mye smak. Det blir sånn, liksom. Oi, da tok jeg hele. Ok, jeg tok hele. Men jeg tenker egentlig bare å vise dere. Jeg skal ikke drikke denne nå, for jeg har allerede drukket denne i dag til frokost. Som du kanskje ser ut da. Og selvfølgelig, den skal ikke være så konsentrert, for du skal ha ganske mye mer vann oppi her. Men veldig god. Så over til en proteinshake, som kan brukes som et mellommåltid. Bare sånn, jeg må blande meg en shake, for jeg har ikke tid til å lage meg lunsj, eller... Etter trening, eller bare i løpet av dagen, fordi du har lyst på. Og så skal man ta en scoop og blande det sammen med 4 dl vann eller melk. Jeg tåler egentlig ikke melk, så jeg prøver å holde meg mest mulig unna melk. Så derfor blander jeg med vann i dag. Denne her er forresten med smak belgisk sjokolade. Altså er det noe jeg elsker, så er det sjokolade. Kan hende dette er mye bedre med melk, men den funker, den var god, og jeg skal sette den i kjøleskapet nå, sånn at jeg kan ta den etter trening. Og så tenker jeg at vi bare setter i gang med en liten treningsøkt her på gulvet. Ja. Nå er det litt begrenset hva jeg kan trene, for jeg kan ikke ligge direkte på halebeinet, men jeg prøver så godt jeg kan. Så ja, kjør. Okay.
treningssenteret er stengt, så går det an å trene hjemme. Det er egentlig bare det jeg vil vise. Og det var digg å få en liten økt selv, selv om det ikke var den lengste, men det har i hvert fall beveget på meg i dag. Og jeg har fått testet ut protein.no. Veldig godt. Favoritten min er denne her boosten med candy smak og smakstilsetning til vann. Med rabattkoden Emilie15 så får du 15% rabatt på protein.no. Selv om du kanskje ikke har tenkt til å bruke det til trening og sånne ting, så er for eksempel denne smakstilsetningen til vann eller de kapslene med ingefær og sånn er veldig godt for immunforsvaret, som inneholder det du trenger nå. Jeg ble litt sliten, faktisk. Benytt deg av rabattkoden. Jeg holder på å svette ihjel, så jeg må åpne døra. Takk for at du så på denne videoen her. Vi ses veldig snart.